Mange lurer jo på hvorfor i huleste verden driver jeg noe beitepusse. Hvorfor lar jeg ikke bare dyr og spiser det opp? Det som er med en del av husdyrene våre, både når det gjelder sau og når det gjelder storfø, da, det er jo at de vraker jo en del gras. Da. De eter det rett og slett ikke opp. Det forvokser seg, og det høster, som jeg sier. Altså, da slår det for eksempel det som du vil se veldig godt her. Da, at du ser et gras som slår for kornakse, rett og slett, og det frøer seg, som jeg sier. Det vil si at da har graset gjort sin misjon for året. Det har slått blader, det har spirt opp, og det har kommet med en kornakse. Og da har det frøet seg etterpå, så visste den egentlig ned. Da skjer det ikke så mye mer. Men hvis du slår det, så vil det fremdeles prøve hele tiden på. Og selvfølgelig, det som vil skje da, det er at det vil komme nytt grønt gras, så han vil hele tiden prøve å komme opp og få skyte på nytt igjen. Sånn at å slå gras, det er jo en evighetsprosess. Det vet jo alle som slår plen. Dyrene våre, de liker desidert best det fine graset som kommer opp etter du har beitepust. Og en annen ting med det graset er at det er mye mer fullt i både proteiner, det er mye mer sukker i det, og da er det klart at du får en mye, mye bedre tilvekst på dyrer, som for eksempel lam, kalver og de som driver melkeproduksjon, så er jo dette uhyre viktig. Det er jo klart at kan du spare kraftfôr med å bruke beiteressursene du har rundt omkring i landet her, så er jo klart at da får du en billigere produksjon. Når dyret er ferdig på et beite, og du ser at det står litt tuer her, det står litt tuer der, så går du inn, så beitepusser du, og så lar du det stå litt grann. Har du et stort område sånn som her, som ikke har vært beite i det hele tatt, for det kommer litt for sent inn på dyret, og da vil jeg si at du pusser gjerne ned kanskje 50% av området, og så lar jeg det få komme opp igjen, og så kan dyret gå beite på det som er, og så når det nye kommer, så vil de automatisk begynne å beite der, og da tar du og pusser resten av området. Beitepussing, det er ikke bare en lek. Det er rett og slett for å lage bra beite, altså at du får et godt beite. Og en annen ting er jo for å hindre at det gror igjen, at det gror trær og ugras og drit som kommer inn fra sidene. Det vil alltid begynne å krype inn fra sidene. Sånn at når du får pust ut, så vil du holde disse områdene åpne. Så beitepussing, det har noe for seg. Det er helt klart.